Er det sånn at dere skal være på lag med den dere er skulderpartner med nå? Og så skal dere spille imot. Dere skal spille imot dem. Dere skal spille imot dem, og så videre. Man kaster 5 terninger. Og nå fikk jeg terningkastene 6. 6. 2, 4 og 4. Og da er spillet sånn at vi skal prøve å få til svaret på regnestykket. 1. Og så skal vi bruke de tallene her på en eller annen måte. Vi kan bruke 1 tall, vi kan bruke 2 tall, vi kan bruke alle sammen. Det vil lage et regnestykke der svaret skal bli 1. Så hvordan kan vi lage et regnestykke? Vi kan bruke alle 4 regneartene, pluss, minus, ganging, deling. Hvordan kan vi lage et regnestykke der svaret blir 1 her nå? 6 delt på 6, kanskje? 4 delt på 4. Mm. Det er sånn at det er et felles kast for alle 4. Og så skal hver toegruppe skal prøve å få til regnestykker som passer til så mange tall de klarer. Nedover sånn. Og så ser de hvor langt de kommer. Kanskje klarer de ikke lenger inn til 4, og så finner de ikke noen flere regnestykker, så det svaret kan bli 4. Da vinner andre grupper hvis de har klart 5, ja. Sånn at det er den toegruppa som har fått til regnestykker på flest mulig tall nedover, som vinner. Det er 4 pluss 6, 9 delt på 2. Nå setter jeg på en parentes her. Jeg vet hva den betyr, eller? Ja. Inni den parentesen der, så er det et regnestykke da, som man må finne ut. Og det regnestykket er minus andre parenteser, fordi det svarer. Det er sånn. Ja. Det blir 10, og det er med delt på 2. Det handler om hva man regner først, sant? Her må vi legge sammen de for å få 10. Hvis du ikke hadde satt parentesen her, da vet du hva svaret hadde på regnestykket hadde vært da? Oda. Da blir det 4 pluss 6 delt på 2, og 6 delt på 2 er 3, og 3 pluss 4 er 7. Ja. Så her må vi regne ut den her først. På en måte. Du har fortsatt 4 pluss, og så må du finne ut hva her er. Åja, det var veldig rart. Men for å unngå at vi får 7 her, da, så må vi sette på den parentesen, sant? For da vet vi at det er 10 vi skal dele på 2, i stedet for 6 vi skal dele på 2. Ja, lurt. Jeg tror vi skal komme i gang med spillet, så tar vi med diskusjon på her etterpå. 6, 4, 4, 1 og 1. Og så gjør vi sånn her oppgave. Altså her skal man få svaret 1. Og da må man gjøre noe med tallene for å få svaret 1. Og så under så får man på tallene et regnestykke. Og dere kan bruke alle eller ingen, sant? Ja. Hvis dere bruker... Ikke på, ingen. Nei, men dere må minst bruke. Ja, men... Men dere kan, ja, bruke den. Dere kan jo snu dere da, vet du, så skjer ikke dem. Nei, men dere? Ja, dere kan snu dere. Ja, når vi kanskje, og så kan... Vi kan jo prøve å gjøre det litt mer vanskelig for oss selv, hvis ikke så blir det så kjedelig. Hva med en? 6 minus... Men da kanskje vi ikke rekker å gjøre det da. Ok, vi bare tar en vei. Ja. Hva med... Jeg vet, 4 ganger 4, det blir 16 pluss 1, det blir 17. Ja. 4 pluss 16 pluss 17. Nei, jeg tror ikke. 6 ganger. Nei, men da. 6 ganger 2, det blir 12. 22 minus 1. Minus 22.
Det blir bare det samme uten den siste. Ja. 6 er lik 6 ganger 2. Pluss 5. Pluss 5. Pluss 5. Og så tar vi bare det samme igjen. Bare pluss 1, 24. Så må vi ta noe, finne på noe nytt på 24. Ja, 5 ganger 5 minus 1. Noen som vil trekke fram et eksempel på en oppgave som de syntes var vanskelig å finne tak i. Svaret? Som jeg fikk svaret på, eller som jeg ikke fikk svaret på. 6 pluss 6, det blir 12. Minus gange 1 pluss 1, så blir 2. Pluss 3. Det gikk veldig mye. Dere enige at dere går an? Ja. Ha litt sånn snedig måte å gjøre det på. Ja, det synes vi, ja. Vi skal sjakke en 6, 4, 4 og 1. Ja. Så skulle vi prøve 31. Og da måtte vi ta 6 pluss 1 som 7. Og så måtte vi prøve med 4 pluss 1 som 5. Vi har kastet bare enere. Hadde vi kunnet komme i langt da? Skal vi prøve oss frem? Den gjør grei. Vi prøver å få to der. Erik? Jeg bare kommer på det lengst vi kan lage med der. Ok. Det er vel 6, så er det bare 3. Ja, det er vel 6. Blir det 2 ganger 3, er det høyeste vi kan ha. Ok. For å få den høyeste bort. Da får vi ikke ta 7. Sånn at det har kanskje litt å se hvilke. Kjenner han bare 6. Eller bare 4, da kjenner han bare 2. Men du tenker at dette kan være det meste vi kan komme til, eller? 4 ganger 4 er 16 ganger 2, det er 32. Fint. Så er det snart går det an å få 33 her, da. Diskuter med skulderpartner i et skulder. Om det går an til å få 33. Skal vi bare bytte? Ja, men så du ikke hva du skal gi? 2 ganger 2. Det blir 4. Nei, se her. Hvis vi tar 4 ganger 2, det er jo 8. Og 8 ganger 2. Nei, du får jo bare til pappa. Det får man jo bare til. Man får aldri å det til. Se det bare. Se alle dem der. Kan dere finne ut? Vi fant, kom oss frem til at det bare går an når det er partene med, når det er bare partene med, og så er det bare, da kan vi bare få fast. Nei, det kommer på 3. Det går an til å få 3, fordi da kan du ta 2 eller 4. Vi har et motargument på det, men da rekker vi opp her, ja, Tobias. Jo, det går an til å ta 3 hvis du tar 2 delt på 2, det er 1. Men det er 60 ganger. Er det bare ganger? Nei, ikke bare ganger. Nei, hvis du tar...